Reidar? Ja. Det er noen som har skrevet i hytteboka vår. Jaha. Hva mener du? Det er noe Hvem er det som har skrevet? Jeg tror det er noe helt fremmede. Kjenner du de her? Nei, nei. Bare les. De skriver liksom helt normale ting. Hva de har spist og... Hvem som gjør det, da? Bryter seg noe sånn, og så skriver om det i hytteboka, liksom. Låsen den var urørt, ikke sant? Ja. Det er ingen som har knust vinduene her, eller? Hva fader? Nei, du, vent da. Hæ? Vi har ikke sett på det lille rommet. Hæ? Det ser der ut. Så bra. Oi, den kunne ikke stå. De jæverne. Det er tom. Faen, altså. Hæ, du. Ikke sikkert det var dem da. Hvis den var nesten tom, så har vi jo sikkert satt den igjen. Da går jeg hen til en annen vin da. Men hvorfor har de ikke tatt noe da? Hva? Har de bare brukt hytta vår til å være på tur? Kanskje. Kanskje de ikke har hytte selv, vet du. Greit nok, men de kunne lånt en hytte, da. Alle kjenner jo noen som har en hytte. På fjellet og sånt, en liten køye. Ikke sant? Har du noen gang tenkt på hvor sinnssykt luksus det er å ha en hytte? Ha et til hus, liksom? Hva i helvete gjør dere her, da? Vi bor her. Nei, det gjør dere ikke. Dette er hytta vår, dette her. Hvor ofte er du her? Har det med saken å gjøre? Ja, når var dere her sist? Prøv å argumentere med hvor ofte vi er på hytta vår. Det er vår hytte. Vi kan være her når vi vil, vi. Det virker veldig bortkastet å la en sånn fin hytte stå helt ubrukt, da. Vi brukte sykt lang tid på å finne et sted hvor vi kunne overta. Det virket ikke som dere hadde tenkt å komme tilbake, og den der hytteboka bekreftet jo bare det. Vi har laget middag. Vi så at det var flere her, så vi tenkte at vi skulle lage nok til alle. Er du frekk nok til å komme her og invitere meg på middag i min egen hytte? I vår hytte? Vet du hva? Reidar. Dere skal ut nå med det samme, hører dere det ut! Du, det blir mørkt nå. Kom igjen da. Nå er dere heldige. Jævlig heldige. Jævlig heldige er det. Er det dere som har stått for all den vegetarmaten i skapen, eller er det... Vegan. Okay. Hva heter du? Marie. Ok. Jeg heter Jeanette. Det jeg kjenner er at jeg har lyst til å vite hva dere heter. Og
hva dere gjør her. Jeg heter Thomas. Dette Jonas. Og vi har flyttet inn her fordi vi ikke har noe sted å bo. Hvorfor har dere ikke noe sted å bo? Jeg taklet ikke foreldrene mine så bra den gang da. Og så bare flyttet jeg ut så fort jeg kunne egentlig. Men så hadde jeg ikke noe sted å flytte til. Så heldigvis så traff jeg bra folk da. Og så har jeg bare okkupert siden egentlig. Jeg så bare ikke poenget med å betale masse leie for et lite sted når det står en hel masse fullt brukbare hus helt tomme. Disse her gamle idiotene som eier disse husene her, de liker tydeligvis ikke at stedene blir brukt. For de bruker dem ikke stedet engang. Folk burde skjønne at det er mye bedre at noen bor i husene og fikser de enn at de skal bli stående tomme og falleferdige. Sånn som her, for eksempel, vi skal gjøre en hel masse greier. For det er som de rottene bor her på utsida, så de har vi tenkt å bytte. Og så planlegger vi å ta ut propanen på utsida. Hei! Hva er det du sier for noe? Nei, ok, vent da. Nei, nei. Jeg kan være med på at bygårder og hus i Oslo, at de burde brukes. Men hytter, det er en helt annen ting. Altså, det er ikke meningen at man skal bruke hytter hele tiden. Og så er det er noe med det Reidar sa også, at vi trenger jo egentlig ikke å forsvare bruken vår. Hvorfor ikke det? Bare fordi det er sånn? Du, faren og farfar min bygde denne hytta med bare hendene. Hva? Det er familiehytte. Vi eier denne hytta. Og det betyr at ikke dere bare kan komme hit og bo her sånn dere passer dere. Ja, men jeg skjønner fortsatt ikke hvorfor vi skal betale når det finnes masse ubrukte hus. Hva er det? Det er jo sløseri. Du tror det er gratis. Du er jo hytte. Det er jo ikke sånn at dere kan bare, fordi dere ikke har penger, flytte inn hvor dere vil. Folk må betale for det. Jeg jobber for det. Dere kan ikke bare flytte inn et sted og slippe å betale. Det er ikke sånn det funker. Ok, hvis du bruker så utrolig mye penger på en hytte, hvorfor bruker du den aldri da? Dere har ikke bodd der de siste to årene. Og la oss si at det tar to år til da, før dere kommer neste gang. Skal en helg annet hvert år, skal det kvalifisere for at hytta er i bruk? Kanskje ikke, men altså, det er jo det som er det fine med å eie da. Ikke sant? Man trenger ikke å bruke den hele tiden. Synes du det er så fint? Fint? Jeg skal fortelle deg hva som er fint, jenta mi. Det som er fint er at jeg kan komme opp til hytta når jeg vil, fordi jeg eier hytta og slipper å møte folk som deres. Slapp. Som har tatt. Nei, vet du hva? Nå slutter vi denne diskusjonen. Jeg foreslår at når vi er ferdige med å spise, så kan vi gjøre noe hyggelig. Ja, det er dyrt å bo i Oslo. Ja, det kan jeg gjøre. Du kan pantsette. Eller du kan gi meg Trosterudveien. Nei, det går bra. Skal vi se. Pantsette Prinsens gate for 500. Brev for den. Skal vi se. Betal 250 kroner i brandforsikringspremien. Ja, det ser du. Det er ikke gratis å bo. Ja, så er det der den er. Dårlig samvittighet nå. Dårlig samvittighet? Ja. Det er ikke vi som har drukket opp vinen deres. Eller spist opp maten deres. Hvis det er det dere tror. Vin av uviss dato og sånne joikakaker fra tidens morgen, det er ikke særlig fristende det. Dere får synes hva dere vil om at vi flytter inn her, men ikke kom her og si at vi stjeler. Sorry, Mac, men når man bryter seg inn et sted, så må dere tåle at dere mistenkes for å stjele. Ja.
med nå. Uff da, det Ullevål Hageby det. Vet du hva? Jeg går og legger meg. Skal du gå? Ja. Ok. Hvor skal du sove? På soverommet vårt. Det synes jeg faktisk vi skal diskutere. Hva? Hæ? Skal vi ikke diskutere det? Selvfølgelig skal vi sove på soverommet vårt. Hvorfor skal dere sånn helt uten videre få det beste rommet? Det kun på det store rommet, det plass til tre. Dere bare to. Det helt fullstendig uaktuelt. Det mangler jo til med en rute. Vi skal jo fikse den ruta, da. Nå i kveld? Nå har Jeanette latt dere bli. Er det takken, liksom? Hei, du, vi har jo faktisk behov, vi også. Vet du hva? Det gjør ikke dere til vårt ansvar. Ok? Altså, det ikke sånn samfunnet fungerer. Det så jævlig mange mennesker som trenger vår hjelp mer enn dere. Dere kan jo ikke bare finne på reglene sånn helt på egen hånd!